først og fremst. Det ene er at jeg tror det er et punkt med klassisk stil som er litt tungt å svelge og liksom gi full enighet til. Og det andre er den der folket mot makta greiene. For jeg tror ikke arkitekter, altså, det er klart, hvis du hadde vært en makteliten så hadde vi uansett ikke likt å bli kalt det. Men jeg tror ikke man føler seg som det, eller er det heller, så det er den der folket mot makta greia som gjør at det er vanskelig å være med på selve premisset på en måte. Og det er liksom en sånn der, altså, hvis man ser sånne konspirasjonsteoretiske elementer ellers i samfunnet, være seg politikk eller andre felter, så er det, i hvert fall for meg personlig, vanskelig å gi tilslutning til en organisasjon som har de tendensene der. Så da stiller man seg liksom litt på nærmere avstand. Jeg har vært mer positiv enn andre kanskje, men det er også fordi jeg ikke tegner selv, og ikke er på sosiale medier, det er viktig å si, så jeg føler meg liksom aldri som personlig ramtale. Men det er lett å forstå, tenker jeg, det er lett å forstå at det er noe i den. Og så er det også litt sånn keisems nye klær, for at jeg har jo hatt gleden av å være slags arkitekturoppgave selv, da jeg har skrevet bøker om skole, som jo ikke er mitt fagfelt utover at jeg har gått på skolen på samme måte som arkitekturoppgave ikke har mer utdannelse enn at de bor i hus. Men da å komme inn der som en outsider og møte folk som har via livet sitt til det, og som på mange måter kan fryktelig mye mer, og så gå og si at de tar feil, det er ikke rart de er litt grann sånn, sånn mistroiske til det. Og så viser at jeg har rett, da, i veldig mye. Det er vel kanskje det, arkitekturoppgaver ja. Ja, men altså har de jo det også på en måte. Så det er litt sånn, men det er noe i selve dynamikken da, som gjør at det er ikke så rart at det ikke blir omfavnet. Både fordi at selve logikken er der, men også fordi at det er noen sider ved måten de agerer på som er litt uspiselig, rett og slett. Så det er jo sannheten. Men det kan jo også virke som at arkitekter helst vil ha denne diskusjonen for seg selv. Jeg husker bare en ting om det. Arkitektene ønsker seg sitt eget type opprør, de ønsker seg det opprøret de vil ha. Og klart at hvis du får det opprøret du vil ha, så er det ikke noe opprør lenger, da er det bare status quo. Sånn at den der paradoksen der også er jo en sånn ting som arkitekten må ta til seg. Hvis man vil ha endring, så kan du ikke få den endringen du sitter på i en måte allerede ønsker deg, for det er ikke endring, det er jo bare en videreføring av det du vil ha. Så det også er noe man bare må innse da, at jeg tror aldri man får liksom, det ligger i ordets natur. Vi har bare ett minutt igjen før en pause her, men jeg har lyst til å bare gå tilbake igjen til det med språk som vi begynte denne samtalen om da, Gaute sine herlige eksempler her. Og språk er også makt. Og når en leser arkitektur, eller leser og følger arkitekturdebatten, så får en også et inntrykk av at en bruker et språk som også bevisst holder folk ute. Og jeg har en teori om at det er noe av det som er veldig provoserende for folk som er i arkitekturopprøret. Som har lyst til å snakke om bygg som snille og vennlige og møtekommende, og bruke sånne ord som man kan kjenne i kroppen. Hva tror du om det? Nei, jeg tror virkelig at det jeg tror jeg vet. Altså det går en veldig konfliktlinje der mellom to forskjellige måter å beskrive arkitektur på, beskrive bygning på. Og som også er selvfølgelig, jeg tror alle faggrupperinger har et stammespråk, men det er veldig påfallende, altså som du snakket om, det der med at man må ha hvertfall to måter å snakke om faget sitt på, der det har liksom erodert bort litt da, hos arkitekter, og jeg tror igjen da at det kanskje skyldes en manglende debattkultur, og håper jo egentlig at arkitekturopprøret har kommet så sterkt inn i arkitekturdebatten, det kan bli en åpning både for at arkitekter blir bedre til å snakke på en måte som gjør at folk forstår dem, og dermed blir mer delaktig i debatten. Og så tror jeg jo at arkitekturopprøret handler jo om at folk liker bygninger som ser ut som gamle bygninger bedre enn bygninger som ser ut som nye bygninger, og at det som må til er at arkitektene åpner opp den stilistiske verktøykassa og slutter å se seg selv som noe apart fra historien, som noe som ikke henger sammen med det som har skjedd tidligere. Sånn at det klassiske, for å bruke det begrepet, da, at det ikke bare er noe som skal liksom være der borte i historieboka, men at vi bare forsyner oss grovt og dermed forvandler fullstendig muligheten for hva man kan gjøre med fasade og byområdet. Skal du skal få lov til å si det, tror jeg, når vi begynner debatten igjen.